Invitert på vafla på furusnappen. Likte den han, eller? Ja. Likte det, ja. Spist et par plater, eller? Nå begynner tempo å gå ned litt, da. Du kunne jo på det du var selv. Å, vel. Ja. Hei, hei. 10.000 fester vi kjenner, da. 10.000. Hva er det spelt? Sofie? Hvor er Sofie? Nei, Sigurd. Sigurd, Sigurd trenger ikke å gå rundt. Kom meg hit, du. Kom meg hit, Arnett. Vi skal sette deg frem. Vi skal helst sette deg frem. Skal jeg sette deg inn i hvert? Ja? Ha på litt sukker, Sunniva. Det er godt. Ja. Det er sikkert, bra, Sunniva. Ja, men jeg skal gjøre sånn! Ja. Nei! Nei, det trenger ikke å gjøre. Det trenger ikke å gjøre. Da ble jeg, så klart. Det er bare å smøre seg bare.